Jeg heter Erlend Lersen, og jeg er advokat. Jeg er blitt engasjert av Berit i denne saken, som gjelder manglende støtte til små bedrifter i forbindelse med statens koronarestriksjoner. Som dere vet, så har det rammet veldig hardt, veldig mange. Og vi synes det er dypt, dypt urettferdig at små bedrifter som sliter, som er idealistiske, som har lagt ned masse, masse krefter og penger i sitt arbeid, må lide på denne måten. Derfor er jeg med på teamet som skal gå til sak for dere. Jeg er også med i et internasjonalt nettverk med advokater, som parallelt jobber med alle disse koronaspørsmålene, og som kan dele informasjon med hverandre. Det er en enorm styrke. Det vi er ute etter nå, er å samle mest mulig firmaer, så vi sammen kan stå sterke i dette søksmålet. Vi vil i den sammenheng samle inn penger, så du kan donere her og nå. Vi vil også, nummer to, få inn flest mulig firmaer som kan være med på dette gruppesøksmålet. Det må sies at det er en prosessrisiko her, som i alle søksmål for å nå frem. Men jo flere vi er, jo mindre utgifter blir det. Og det er ikke sånn at du ved å melde her er bundet av dette heller. Vi vil se nå hvor mange som melder seg, og ut fra det vurdere dette opp mot prosessrisikoen. Så vær så snill, meld din interesse nå, så vi kommer i gang, så vi sammen kan gå mot staten og kreve det de har krav på. Tusen takk.